Hei alle barna på YouTube, onkel Dadaf tilbake og har spilt litt siden sist. Har, skal jeg bare knabler et kartet, for målet med denne episoden her er å utforske landene i nærheten. Det som har skjedd er at vi har bygd spawn, og vi vil gjerne henge et kart akkurat i spawn, men gjerne ha litt større kart, tror jeg. Så jeg tenker at jeg tar og utvider det kartet bitt litt. Med å... Ja. Du er der fortsatt, da. Ikke stå der. Prøver du å splife meg, eller? Nei. Jeg prøver å legge sten. Altså. Men du står akkurat der jeg tenker å legge sten. Ikke nå lenger. Nå skal jeg inn og fikse kortet her. Skal vi se. Map 2. Da går jeg bort til spawn, og så begynner jeg å utforske alle områdene rundt her. Og se om jeg finner noen ørken eller hva nå som dukker opp på det kartet. Dette kan bli en lang dag, men... Ja, det har det blitt. Det må gjøres. Det må gjøres. Det må gjøres. Ja. Det er en drittjobb, men du tar den på. Ja. Så... Noen må gjøre den. Trenger å pynte opp spawnen litt mer. Mer fakler, blant annet. Men begynner å ligne på noe. Og vi har fått en... Nederportal, endelig. Bygg den høyt oppå det fjellet her. Den skal se. Første omgang så gjør jeg klart til å henge opp et kart her. Og da kikker jeg på, oi. Dette var litt større enn sist, ja. Ser så vidt landsbyen der nede, men vi kan begynne å gå litt nordover, tenker jeg. Norrom. Vi skal ikke inn i Nether, ikke denne episoden her i hvert fall. Kanskje senere, men vi har ikke noe vi trenger fra Nether enda. Oi, prøv å falle uten å ta skade her. Ouch. Høres ut som ikke gikk helt bra. Jeg knakk beina mine, men ja. Det får jeg bare tåle. Ja. Oi. Du er så dum at du får kjenne uansett. Jeg fant et egg i vannet. Noen dumme høne som hadde lagt det der. Dumme høne som prøvde å svømme. Ja, altså den prøver fortsatt. Ja. Er det noen sauer og sånn borte her? Masse sauer her, jeg. Nå må vi se. Dette blir bare at jeg går rundt og stirrer på et kart hele tiden. Kjempespennende episode. Ja. Det er en fin foss her. Altså, de fjellene er litt sånn firkanta iblant. Merker du nok, for jeg tenker på at det er Minecraft, men... Det finnes ikke noen firkanta i Minecraft. Det er en illusjon. Det er en illusjon. Nå må du lage Minecraft 2, hvor alt er sirkler og rundinger. Det hadde vært ganske spesielt. You can't handle the truth. Skal jeg gå til høyre eller venstre da? Gå alltid til venstre. Ja, men jeg pleier jo alltid å gå til høyre. Nettopp. Alle går til høyre, det er derfor du skal gå til venstre, også, særlig når du er ute og handler. Er det to ledige kasser, gå i den til venstre. Funker det da? Ja, fordi alle andre går til høyre. Det er faktisk en underbevist greie fordi at du er høyrehent. Aller fleste er høyrehent. Så alle går til høyre, men hva om kassa til høyre er stengt? Ja, det er hvis det er to som er ledige. Og det, ja, da skal du velge den til venstre. Men nå funker ikke lenger, for nå har jeg sagt dere på en let's play, liksom, så nå vet du hele verden det. Ja, det er sant. Det var det trikset. Ja, Olaf går i den til venstre, for han er venstrehent. Åja, yes. Nå skal vi gå og handle med Olav, så steller han seg... Jeg kan jo si en ting, så kanskje han går til den til høyre. Ja. Lune litt. Mørre Olav. Jeg føler jeg har vært på det området her før, men det er området kartet dekker. Jeg må kanskje ut og svømme litt, hvis jeg ikke klarer å gå ut på den ytterste nøgne ø her. Besøk en Terje? Ja. Det står noen sauer der ute og skriker. Ja. Er den bare gått av? Kom igjen. Åh! Jeg ser et eller annet i horisonten. Er det en øy eller er det en ørken? Hint, det ene har noe blått rundt. Ja, jeg hoppet rett i det blå nå. Skal vi se. Åh! Ørkenøy, kanskje? Det er noen kaktus der. Jeg bringer tilbake kaktuset. Jeg skal bare ut og svømme litt.
I verste fall så må jeg tilbringe natta i vannet, men i det minste så ikke blekksprutene aggressive. Nei. Jeg tror faktisk det er å finne en ørken. Oi, oi, oi. Det er noe bra mot, da. Det er i hvert fall nok av sand å ta her. Så det problemet er løst nå. Ja. Jeg skal opp i ørkenen og se hva jeg finner her. Så heng med i neste episode. Neste spennende episode av... Nei, det er ikke over enda. Ikke det. Nei, langt ifra. Jeg skulle ønske over. Ja, du bare gå hjem og sove du da. Jeg hjem. Ikke si det høyt. Bor. Du vet hvor jeg bor. Gjør det? Du har nå vært der. I Trondheim? Ja. Det har aldri vært. Aldri? Nei. Nei, du... Jeg hugger liksom en kaktus. Du bodde på Stjørdalen i 3 år uten å være i Trondheim, og det er imponerende. Uff, Stjørdalen, ja. Nå har jeg mistet 5 subscribers jeg hadde fra Stjørdalen. Bor det så mye folk på Stjørdalen? Ja, det gjør jo det. Oi, jeg finner en brønn eller et tempel, eller jeg vet ikke helt hva det er. Det er ikke den største ørken, men det er en ørken i hvert fall. Ja. Den er utenfor kartet, men innenfor rekkevidde. Vi ser sola er fortsatt midt på himmelen. Og jeg, Antonius Block, spiller hakk med døden. Taper du? Nei. Kaniner! Åh, oh, tøft! Kaninstek! Ja, jeg prøver, men det er for rask. Jævlen hopper. Just kanin hopper. Ja. Ah, jeg slo den, men stå stille, jeg skal bare... Jeg skal lage stein på det. Skal lage kanin i dette? Jeg tok en. En kanin. Hvor er... Jeg bør kanskje tilbake før jeg mister oversiktet her. Skal vi se, jeg faller langt utenfor kartet. Vi har finnet en ørken. Jeg har ikke funnet noe som helst, det er helt på greve. Men ørken er rett ved stor. Ja. Jeg vet ikke hvor langt sør den går, men... Fra spawn her er rett vestover, vil jeg si. Ok. Hui. Da var det bare å svømme tilbake, da. Utforske kartet mens jeg svømmer. Jeg vet ikke hvorfor, men det blir ikke vått. Hmm. Og her har jeg laget et koselig lite torgeområde. Hmm. Jeg har egentlig ikke det, jeg har bare pyntet med sten rundt. Hmm. Det er jo noe. Ja da. Nå er jeg på dypt vann her. I dobbelt betydning. Ja. Ui. Plopp, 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 plopp. Kanskje jeg drukter snart? Nei. Ja. De landsbyboerne, de liker ikke at jeg har tatt meg til rette i byen deres. Ja, knurrer dem. Ja. Ah, ja, det er litt sånn, det er ikke knurring, men det er sånn oppgitt, når jeg kommer. Der er du igjen da, jævla panda. Du kan bygge om alt i byen. Det er en panda som driver og bygger i byen. Ja, jeg har for mest bygd utenom. Jeg har bygd spån. Ikke at jeg er helt ferdig igjen nå, men... De driter i deg, ikke sant? Ja. Du driver jo heller noe med greiene dine i utkanten, mens jeg har tatt meg til. Så driver på å legge om gateløpet og... Mm. Åh. Åh. Skal vi se. Jeg trøster meg med at det blir fint til slutt. Nå er jeg endelig inne på kysten igjen. Men det må fortsatt sørover. Langt sørover. Bare litt grann østover igjen. Jeg må ha vekk alle tomme flekker på kartet. Oi. Der ja. Masse køl her, og nå begynner det å bli natt, faktisk. Oi. Ja, så sannelig. Men jeg kommer ikke til å nå tilbake nå. Hva gjør du da? Oi. Åh, jeg fant lavafossen min. Den er bare størkna. Det er masse cobblestone her. Litt stilig. Fra forrige episode hvor jeg
hente vann på lavafossen. Så har bare størkt vann. Ja. Gøy alt. Jeg har fått på kjente steder. Er det noe vits for meg å gå og legge meg, eller rekker du ikke komme tilbake? Nei, jeg kommer til å gå langs kysten, så er jeg trygg. Ok. Når Sverige kommer tilbake, så er det halvveis over, natta halvveis over uansett. Ok. Så overlev den natta her. A terrible night to have a curse. Det er en sump sør-vestover, men det vet vi egentlig allerede. Mm. Problemet nå er at det åpner mørkt, der kommer ikke noe å se en dritt. Jeg skal se om jeg finner noe flint den står der, så skal jeg sørge for at det begynner å lyse et sted her. Ja, det er nå noe igjen av kistene. Nei, jeg gjør ikke mye alvor også det. Jeg holdt på å gjøre det, jeg hadde i hånda begynt å åpne dører og sånn. Jeg tenkte ikke, jeg vil bare inn i full fart for å legge meg. Og så hadde jeg bommet på døra, hadde huset vært borte nå. Sant nok. Nå hadde jeg ikke engang filmet det. Det var en bra start på en episode da. Ja, tenne på hele byen. Jeg står på toppen av den bygningen som vi startet i, den gruvebygningen, holdt jeg på å si. Ah, ja. Og ser utover byen nå. Mm. Det ser faktisk ganske bra ut nå. Det er tøft. Begynner å bli. Jeg sitter og svømmer ut i vannet her, for her er jeg faktisk trygg. Mm. Men, oi, jeg fant et blad å stå på. Oi, den creeper midt inne i samme søvann. Uff da! Han gjør jo ikke noe så lenge jeg ikke er borte inn. Nei, men problemet er at det er blant det savnet. Vi kan ikke gå inn der nå. Nei. Jeg får bare stå ut på her og kope. Ja. Og så... Jeg har så vidt med meg et sverd, for å si sånn. Mhm. Nei, men altså, han får bare være der nå, og så forsvinner han jo. Ja, forsvinner når vi logger av, i hvert fall. Ja. Vi må bare ikke gå inn til en platte med lys på en eller annen måte etter hvert. Ja. Altså akkurat nå står jeg jo på toppen av det taket og bare observerer. Mm. Sånn. Men vi har lagt oss hver natt, det er derfor vi ikke har sett så mange monstre. Mm. Den er jo ikke på taket av lagerbygningen nå. Ja, det er ikke særlig bra lys her oppe. Det er ikke lys opp der. Nei. Der hoppet han faktisk ned fra taket og ned på hønene. Uff da. Det er sikkert kjempespennende for dem som ser videoen her akkurat nå. Ja, altså jeg står ved kysten og ser om det er noen monster jeg ser på land. Ikke at jeg ser noen, men jeg kan banne på at hvis jeg går i land her nå, sniker meg over. Men redda jeg akkurat verden. Høne! Høne er skummelt, ja. Ja, sånn blir. Den grå søvn driver å dytte på creeperen. Genett. Jeg hopper ut i vannet igjen. Det her ble for skummelt for meg, altså. Mens jeg, hos meg så driver sauene på å dytte rundt på creeperen. De er jo halv bort. Ja. Altså, særlig den grå sauen liker ikke. Synd du ikke får sett på din enda akkurat nå. Ja, det er veldig synd, men sånn er det. Teknikken var ikke på vår side i dag, eller på ja. Min side. Dessverre. Vi som planla så mye, og så funket ikke det ene kamera. Mm. Det funket i går. Det funket i går, men når vi skal ta opp så funker det ikke, det er typisk. Det kommer en zombie og prøver å ete meg, og jeg står ute i vannet på et blad. Uff. Oh, the humanity. Nå har gjort han animasjonen på sverdet. Ser ut som om jeg slår hardere eller noe annet. Men du slår egentlig svakere. Ja. Jeg vet ikke, ja. Iblant så har jeg noen superslag, jeg vet ikke helt hvordan jeg får dem. Oi. Men jeg slo jævlig svagt da, den heksa tok jo 50 slag for å dø, minst. Jeg tror vi er nødt til å spise litt gris her, for det er litt trangt da. Oi! Oi. Ja, det fikk jeg ikke da, jeg drepte heksa. Merkelig det er trimmensystemet, så det hoppet over så mange. Oi, det er en creeper.
Altså, månen er midt på himmelen.